if I didn't ask to have given. Also, jag ska vara lam med dem så att det är lite större att de kanske är lite rädd. Så ska vi vara lam med dem så att de får sig lite trygg här på skolan. Thank you.
Du har aldri steg på det. Sier du noe som du har bare Tove. Ja. Traff du igjen, så akkurat han datt inn i det. Tre. Tre av tre muligheter. 75, sier du. Jeg har ikke sett ham. Hva måtte heller? Et lass med lisse. Se. Og et lass med lisse. Lisse. Og så lakrismus. Og en rød brus. Og sjokolade. Alle i dag. Det er bare noe som sier. 1, 2, 3. Først. Et glass med lakrismus og røde brus og sjokoladenisser. Må dere øve litt og syne øve. Først kom et glass med lisser. Et glass med lakrismusser og lakrismus. Og røde brus og sjokolademus. Herregud. Ja, god. Ja, vær så god. Du må hele reglene der, men du må
Det er ikke tern, det er den som er på nose. Det er svane. Det er tyvjå. Nei, det er ikke tyvjå. Hvor satt du hjemme dette her, hva? Der. Ikke tjura, men... Tjura? Ja, tjura, ja. Det er tjura. Ja. Skriver perlig på det. Thank you.
sykepass. Hæ? Ja, det er jo sånn, ja, med erfaring å gjøre det, vet du. Stjernene, de blir ikke noen anfekt av å bli filmet. Så holdt vi på med å male klasserommet. Ja, jeg holdt på å ta rosa her på den blå veggen. Og Monica står nå her og holdt på å male vinduene. Og Håvard står nå oppe i gardintrappa her. Så begynner du ikke du!
du med åtta stegen och så går bort igen. Okej, jag börjar där. Jag har glömt att ha din mel och mjölk.
Så det ble det seende som her ut. Først så var hun så stor og fin, så eksploderte jeg hele tiden. Så ble det bare... Sarbi. Og det skal Bjørn få lov å et. Han skal ikke forbegynne her nede i grunnen. Ja. Men det er sikkert god for det. For faen. Så vi gir på lagene på ny. Tenk til å sende den i julegave til deg, da. Men du liker ikke sånn, hva? Vi har nå hatt fine kakelotter i. Men vi har ikke hatt sånne kake. Og da har vi har fått inn 11.000 til klasseturen. Så vi har ikke bestemt oss enda hvor vi skal her. Men det blir antageligvis her. Kanskje til deg, vi vet ikke hva du tenker, som tar imot oss. Ja, din første, ja. Jeg har ikke snakket om dyplass når du skulle. Takk. Og vi har... Ja, vi har små plass som har dratt i Kypros. Jeg kan si at vi har... Vi var jo i avisen ikke så lenge siden, og da skulle vi til Kypros, stod det. Men, og da må vi ha 65.000, og vi har bare spart inn 11, så tror jeg ikke det. Men ikke dere blir så dumme at dere var i avis. Så det blir dere en kort tid. Så vi har tentamen. Ja, Lea fikk M til S på en måte. Ja. Jeg fikk M. S til M. S til M, ja. Jeg fikk G til M. Jeg fikk G pluss. Det var om Monika det, så fikk jeg... Jeg fikk en fin strek med linjal. Så fikk jeg GTM på norsk tentamen. Ja, Hove, Mathias, han fikk ikke. Og jeg fikk GTM på norsk tentamen, jeg også. På norsk tentamen fikk jeg G+, og på engelsk fikk jeg M til G. Ja, det fikk jeg også. Og på engelsk min fikk jeg G- i parentes. Har du filmet det? Ja. Ja. Ja, får du vel. Hei igjen! På den 28. desember så skal jeg og Monika og Marit og Camilla, da skal vi synge Victor Jara, eller Victor Hara, i Vardø på en juleshow. Og så skal jeg spille den ene Cornett-soloen som jeg hadde øvd inn til revyen. Den skal jeg spille. Og vi skal ikke synge Ønskedrøm, men den skal vi synge til deg nå. Nå skal jeg bare få Lena med å synge andre stemmer. Slå bra, Bjørn. Nei, jeg vil ikke være med og synge sånn. Jo, du snakk. Nei. 1, 2, 3. Jeg vil ta deg med i mine små hemmeligheter. Kom og bli med meg en tur i dag. Jeg vil vise deg hva som kommer frem i mine drømmer. Jeg ser dem fengsle og pine folk før, at de har tanker og ting de tror på, som ikke passer inn for dem som rår. Det måtte bli en deilig dag da, alle sammen under trøkka, kan reise seg og si at de er fri. Menneskerettigheter er for mange uvirkeligheter, og et ord som er bannlyst der de bor. Maktsyke generaler med sine nådeløse soldater, er det de har å slåss imot. Maktsyke generaler med sine nådeløse soldater, det er det de har å slåss imot. Folk i den tredje verden som ser på Dagsrevyen roper om hjelp inn i stua vår, med potetgull og Coca-Cola djupt ned i sofakroken venter vi spent på neste show. Tar han det hand i hand, går han en vei tilbake, finnes det ikke håp for denne jord. Det måtte bli en deilig dag da, alle sammen stansa opp og sa, nå skal vi være fri.
mot folk. Ikke flere generaler, ingen nådeløse soldater. Ikke flere overgrep mot folk. Jag vill inte gå till den här modellen. Jag vill inte gå till den här modellen. Jag vill inte gå till den här modellen.
skal tenne hjørnet? Jeg skal ha... Hva skal du ha? Jeg skal ha... Fine lyset mitt. Jeg vil ha... Du blir det sånn at jeg skal ha... Jeg skal ha matros. Ja. Kjole, og så skal jeg ha freddy. Og så skal jeg ha sko. Så skal jeg vende på juleskå. Hva du skal få da på juleskå? Ja. Jeg skal ha juleskå. Er det ikke...
Bjørnar, er vi nødt til å sette en prøve på lenge? Nej, du får två timmar på det här. En timme. En timme. Det är
Kåre, vet du, har ikke noen å si at du har skrutt over det? Nei, ja, det var god fast ut over det. Nei, altså, det er 16.
Neste gruppe går på idealtid ned til Åse ved stolpen der. Janne Marita går på idealtid. Ken Ronny. Jan Daniel. Tor Emil. Renate Store i syvende. Rune, la den kjøre flere ganger. Nei, jeg har kjørt så mange ganger. La neste gruppe kjøre flere ganger. Ja vel, ok. Ja. Ja da. Gå rundt til porten der. Rundt til. Sånn, og sånn, og sånn. Ja. Bra, Renate! Snart i mål, Renate! Kom igjen nå! Kom igjen! Vi får ikke tida, for da venter vi den andre gruppa her. Ja! Ja, syng du! Jeg håper vi går ned, jeg tror. Jeg tror det ned, Janneke. Yeah.
en kniv? Vem som hade en kniv? Var det du som hade en kniv? Det är stora bollar, Santans bollar. Den här var inne. Här har du alltså en apelsin. Ja, kör Lena, kör upp här. Ja, Lena, gör det där. Lena! Här har vi. Ja. Ja. Thank you.
Hvordan skjedde det videre på turen oppover mot Polmakro? Ja, da kom de fra forskjellige plasser. Fra Tana og Omen der oppe, alle steder. Så vi var da et kompani på 120 stykker her. Når dere kom til Polmakro? Ja, når vi samlet alle sammen. Da var vi på 120. Ja, og så 20. mars da vi til å dreve oss vest igjen, og da skulle vi kursen med Balta. Ja, og så får vi etter, så kom vi, så gikk vi på skive, jeg var jo godt trænet da, og da kom vi til Skogavare. Der hadde vi hovedkvarteret, der var det jo samlet andre. Da, så tok vi oss der, og så der var vi også litt i den trening, og så skulle vi ta alt av derifra. Da gikk vi over, og så kom vi til Målshop helstue. Så lå vi der inn ca. 14 dager. Så fikk vi ordre en kveld, så fikk vi ordre fra kompanisjefen. Han ventet 20 stykker, 21 stykker. Vi skulle på oppdagelse til Balta. Jaha. Så startet vi klokka 2 om natta. Og skivene. Vi kvilte jo på turen, for det var jo langt å gå derifra. Vi frost og jeg var ikke så heldigvis, så var vi heldig med været da, i 1945. Så kom vi ned til Balta, så lå vi på Losvann og Reipas. Losvann heter det. Ja, vel, så fikk jeg vakt. Da er det lite som jeg sa, og så tok jeg kikkerten, og så gikk jeg. Det var med Kålflott, liten Kålflott, som hadde med oss da. Så gikk jeg opp på Reipas, og kikket igjen her. Alta fjorden, og så så jeg to landgangsbrammer kom, så skjønte jeg at det var tyskene som kom. Så måtte jeg jo, så måtte jeg gå jo og varskue på liten landen der, og varskue at nå var det framme som kom inn her. Og, ja, så sette han en andre kar, noen andre på vakter, så skulle jeg gå på Losvann og fortelle han det, kompanisjefen. Og det var akkurat i oppløsningen at det var tomt å gå. Så jeg tenkte meg i skogålder der, så skulle vi gå på vei fjell. Toppet og puste på den, og det var så travet. Ja, jeg gikk på fjell, og det var jo luftig og fint. Og fint. Så ser jeg, det kom en 3-4 mann gående opp igjen. Da. Og de hadde forsvinningsdrakt. Så jeg tenkte meg, men vi har jo ikke forsvinningsdrakt. Det der var noe mystisk. Men så skjønte jeg meg at det her var noe av utledmåsen, at det var ikke våre folk at det måtte være tysk. Jo da, det stemmer. Da jeg fikk jo øye på meg og stod på toppen der. Da tenkte jeg meg at jeg skal skyene hadde ned i skogen. Og så tok jeg og rullet meg ned igjen. Da jeg kom på toppen, da var jo jeg kommet langt på skyen i. Da jeg hørte bare skjult inn i skogen. Og så hadde jeg en god støkk å si oppover til Osvann. Ja, jeg kom dit, så hørte jeg noe skyting, så tenkte jeg, for det var rett det her med skyting. Jo, så kom jeg og så rett der det stod der. Så traff jeg en som hette Jørgensen, som var, han var med i. Så sa jeg, går kompanisjefen? Ja, han gikk her borte bakom et sted. Ja, så skrøp jeg nå også dit og snakket med kompanisjefen, og bare skulle jeg at det var kommet til landet fra Amerika. Ja, så han hadde sendt to mannene over til Alta på en sånn oppdagelse for å se. Og en liten stund etter så kom de og fortalte at han hadde tyskerne etter seg en hundemann med seg, tyskerne. Ja, da kom vi, så da kom det vi kamp. Ja, så fikk vi to ut av maskinen i verden
som fick skutas. Och ja, för vi förlatte där som sitter kompanichefen ungefär mot året här, 12-14 år skulle vi förlåta. Och vi har träckat oss tillbaka. Ja, här tog sig någon gång och bor igen och så. Bytte vi och träckade och där kom det hundjumminnet att ta Tyskland. Men vi var ju gott tränade, det var ju inte, kanske någon har gått på kyl, men inte allihopa. Så den följde i min mät oss. Ja, och då hade den mesta mina sex och mina som vi hade fått mina utav. Eller han kom på din chef, han snackade med han där, en utav det där han befalade. Han kunde ju tyst. Han sa att vi måste överge oss. Nej, sa han. Vi överge oss. Vi ska berga oss vid. Och på den gången så fick vi ju träcka oss tillbaka och så på tunen var jag kanske tre dygn. Och så levde jag med svarten på Jacks. Ja. Jo då, det gick ju bra till mig. Vi måste ju laga så otroligt till skit. Vi hade det där skit för att få det där med oss och var skotten där han hade förlorat sig ut med dem. Fick vi ju med oss, det var ju stärka folk med som var med oss. Och där gick vi först av dem. Och skuggbåten på Akersidan. Och rött bimpen fri så var det en som hette Hjalmar Losova. Då kom han i full fart. Så vi skulle ta löjtnanten på Ryssland. Han skulle leda allt då. Men inte för det var så vitt av honom fick han till oss nu. Han var alltid stärkare och på skiv. Han kom då och så höll han med. Det gick nog så att jag tänkte på det. Så kom vi nu till en till slut. Det var nere på skogen var det att vi hade en längre. Nej, det var det. Ja, det var där vi stationerade. Det här som han Rando fortalde om, det står beskrevet i en bok som vi kan få låna på biblioteket. Den heter Frigjøring av Finnmark. Och akkurat det som han Rando fortalde om, det är beskrevet. Det är en av de patruljerna som är beskrevet här i, som gikk ifrån Månesjøk til Alta och var med och pressade tyskerne ut av Finnmark. Thank you.
ಜಾನಿ ನತ್ತನ ಮೇ ಶಿವಕವ ನಟ ರಾಜ ನಾದ ನವರ ಸಾಯಿ ಹಿರನ ಹಿರನ ಧೀರ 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 ನಾಗ ವಿನೋದಂಗ ನಟನ ಸಂತೋಷಂಗ ಪರಮ ಸುಗಂಗ ಕರುಣೆ Nej.
Hva ser du på meg? Hva ser du på? Hva går det? Hva? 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 H